Første gang vi skulle ha hvite kavajer, jeg var jo inne på det tidligere, at man måtte gjøre dem annerledes om de skulle være hvite, for at det synes jo gjennom annars. Da var de sydda i dobbelt ylle. Og om man svettas mye i dobbelt ylle, så blir det utrolig varmt. Det var vel... Det, og sen hadde vi dessutom damasker, og jeg har hørt någonstans at den meste av värmen kommer ut gjennom huvudet og føtterne. Og at ha damasker over føtterne var jo en katastrof. Det var fruktansvärt varmt. Fast snyggt, så derfor var det jo ikke misslyckat. Det man får, vill man vara fin får man lida pin. Den första regeln är ju att om man ska se bra ut så kan man inte vara helt bekväm. Om man är helt bekväm, då ser man inte bra ut.